Hei, mitt navn Liv Bjørkaas. Jeg rektor her på Heltberg private gymnas Ullevål. Nå står du som tiendeklassing overfor et stort valg. Hvilken skole skal du gå på til høsten? Det er mange skoler å velge i, og jeg vil anbefale deg å gjøre en undersøkelse om hvilken skole som passer best for deg. Nå skal du få møte to elever på VG3 som vil ha en liten omvisning på skolen. Velkommen til vår digitale åpne dag. Hei. Hei, hei. Velkommen. Takk. Stig på. Takk for det. Hva heter dere? Hei, jeg heter Emil, og jeg går i VG3 her på Heltberg Ullevål på businesslinjen. Og jeg heter Kristina og har samme klasse som Emil. Hvilken skole gikk dere på ungdomsskolen? Jeg gikk på Bjørnsletta ungdomsskole. Ja, og jeg gikk på Midtstuen ungdomsskole. Hva er det som er inn her da? Her har vi da alle i administrasjonen. La oss ta turen, følg på. Administrasjonen, ja. Ja. Så her sitter jo da alle de som sitter i ledelsen og så videre da. Så kan vi ta første turen innom rådgiveren vår, Cecilie. Hei, Cecilie! Hei! Alt bra? Ja, veldig! Så bra! Hvordan opplever dere de som jobber her i administrasjonen? Som dere kan se, veldig hyggelige. Jeg møter oss alltid med et smil. Når hver eneste skoledag så står Cecilie i trappa og sier god morgen og ja. Så det er veldig hyggelig. Ja. Men det er jo ikke så rart når man har sånne elever som dere. Det er en utrolig fin arbeidsplass å være på. Er det noen flere her i administrasjonen? Da? Ja, vi har rektoren vår, Liv, som sitter i NR. Hei, Liv! Hallo! Hallo! Hei! Alt bra? Ja, veldig! Så med dere også? Ja. Så dette er sjefen, altså? Ja. Dette er sjefen over alle sjefer. Liv, hva er det som er kult med å være rektor på Heltberg Ullevål? Det er mange ting som er kult med å være rektor her, men hvis jeg skal trekke fram én ting, så må det være de fantastiske lærerne. Det er veldig godt arbeidsmiljø, og vi trives utrolig godt her. Og så en ting til, elevene. Vi har fantastiske elever. Ja. Ja. Så kult. Skal vi gå ut her og se hva som er her? Ja, la oss ha turen. Her har vi da vårt helt nye minglerom eller arbeidsrom. Ok, skal vi ta turen videre til VG1-fløyen? Ja. Ja, ta og følg med oss. Her har vi da VG1-fløyen med arbeidsboder og sittenplass som man kan sitte sammen. Mm. Så her kan man da sitte og jobbe og snakke sammen og spise lunsj sammen i friminuttene da. Ja. Så det er en veldig sånn sosial arena. Ja. Der man kan bli kjent med hverandre. Er det noen klasserom vi kan se på? Ja, vi har klasserommene her. Det ser ut som at VG1 har undervisning nå, så vi skal prøve ikke å klage dem så mye. Her sitter det nok en fagsamtale, så vi trenger ikke helt å forstyrre her. Men videre her så har vi da klasserom. Her er det undervisning. Som dere kan se så er klasserommene veldig store her og veldig åpne. Og samtidig så er det også veldig mye vinduer i klasserommene som vil bidra til at det er mye lys da. Hvordan opplevde dere å bli tatt imot når dere startet på skolen da? Jeg koset meg veldig første dagen. Da sto Cecilia, altså rådgiveren vår, og hun hadde nesten lært seg alle navnene første skoledag allerede, og tok oss imot med et smil. Det var veldig hyggelig. Mm. Nei, her blir vi tatt imot med åpne armer, og det er veldig inkluderende og trygt miljø. Har du noen tips til hvordan man kan bli kjent når man er helt ny på skolen? Sånn første skoledag så ble vi satt sammen i grupper, og de satt vi sammen i 2-3 uker. Og da ble du kjent med de på bordet ditt, og så på grunn av det lille, snille miljøet vårt, da, så ble du veldig lett kjent med folk. Det er en veldig inkluderende gjeng. Det merker jeg igjen på 2. og 3. klasse også, og 1. klasse, at det er veldig inkluderende. Ja. Alle sitter med hverandre. Ja, alle sammen kjenner hverandre, og det er veldig hyggelig og veldig trygt miljø her. Er det noe som skjer før første skoledag også? Ja, vi har åpen dag, og så hadde vi hadde også mattekurs hvis du sliter med matte. Åpen dag var utrolig hyggelig, for jeg var på åpen dag når jeg gikk i 10. klasse. Og da møtte jeg da tredjeklassingene som gikk her, og hørte hva de synes, og hørte jo hvordan valgene deres var. Mm. Og så har jeg hørt at Heltberg har her på Ullevål kanskje Oslos mest spesielle skolegård. Ja, skal vi vise? Ja, vi har kanskje den mest spesielle skolegården i Oslo, som jeg vet om i hvert fall. Ja. Her kan man både slappe av i friminuttet og ta litt frisk luft. Kanskje akkurat nå på vinteren, men på sommeren så er det i hvert fall veldig hyggelig å være her ute.
Ja. Jeg har hørt at dere til og med får billetter til konserter her og kamper. Ja, vi får billetter til landskampene som spilles her, og noen konserter. Ja. Så er det veldig gøy. Nå ble det kaldt, nå har jeg lyst til å gå inn. Ta og følg med oss. Nå som vi er ferdige her i VG1-fløyen, så kan vi ta turen videre i VG3-fløyen. Det er her jeg og Kristine holder til, da. Her har vi da to fellesarealer. Her sitter da to av elevrådene våre. Og sitter og jobber. Dette her er da det ene arbeidsrommet vårt. Her det er to rom. Her kan man på en måte snakke sammen og være litt mer høylytt nivå. Mens i andre rommet så er det mer sånn stillesone, da. Men det kan vi gå videre inn på senere. Ta og følg med oss, så skal vi snakke litt med elevrådsrepresentantene våre. Hei, hei. Hva er det dere i elevrådet gjør, da? Vi jobber for å fremme elevene sine saker på skolen og gjøre skolehverdagen mye bedre for elevene på Heltberg. Hvorfor synes dere det er gøy å være i elevrådet? Vi synes det er veldig gøy å være med i elevrådet fordi at vi får lov til å fremme elevenes meninger og også bli kjent med mange forskjellige trinn samtidig. Ja. Skal vi ta turen videre i det andre arbeidsrommet? Hvilke måter er det du kan jobbe på her på skolen? Åh, det er veldig mange ulike metoder man kan jobbe på. Alt ut fra hva som passer deg og hva, måten du lærer best. Her kan du både ha teoretisk og praktisk arbeid og en blanding. Ja, lærerne tilrettelegger veldig mye for oss. Ja. Nå skal vi gå til det siste arbeidsrommet. Her har vi da litt minglerom og arbeidsrom. Her sitter alle gjeng og koser seg. Og så har vi også arbeidsrom, eller sånn. En arbeidsstasjon her, ja. Der hvor man kan både sitte overfor hverandre eller jobbe alene, og så har du den boksen her, da, som lyddemper hvis det er litt støy. Ja, så det er veldig sånn effektivt sted å jobbe, da, der hvor du kan sitte i fred, og der hvor du ikke har noe innsyn. Det ser veldig fresht ut her på skolen. Har du akkurat pusset opp, eller? Ja, mens jeg har gått her, så har jeg pustet opp tre ganger, så det er alltid veldig nytt og fint her. Ja, det er veldig fresht. Skal vi gå videre til klasserommene? Ja. Ok, nå er vi enden av VG3-fløyen, så her har vi da toaletter og litt klasserom. Ja, vi kan gå inn her, ja, se opptatt der. Ja, vi kan gjøre det. Her har vi da klasserommet til meg og Emil. Her sitter vi i nesten alle timene våre. Hvordan er skolehverdagen deres? Veldig varierende. Det kommer an på hvilket fag vi har og lærere. Men det er veldig, veldig spennende i dag. Ja, jeg føler at hver dag er ulik den andre. Så det er også veldig morsomt og ja, spennende. Ja. Hva liker dere best da, med skolehverdagen? Det jeg liker best med skolehverdagen, det er at skoledagen ligger litt i mine hender. Jeg kan styre den slik jeg ønsker. Noe som passer min læringsmåte best, da. Ja. Det er veldig selvstendig arbeid her om du liker det. Du kan også få hjelp av lærerne om du trenger det. Ja, det er en veldig god blanding. Du kan både jobbe veldig selvstendig og få god veiledning av lærerne. Jeg synes jeg så et auditorium på veien her. Ja. Ja, skal vi gå videre? Så her er auditoriet på Heltberg. Her har vi ulike forelesninger, ulike fag. Her samles vi ofte på informasjonsmøter også. Ja. Så det rommet her brukes til mange ulike ting. Det meste, ja. Hva synes du om at Heltberg har spissede linjevalg? Jeg er utrolig fornøyd med det. Det passer meg veldig fint. Jeg er veldig fornøyd med linjen begge to egentlig valgte. Og jeg tror det hjelper veldig for elever da, å finne ut av hva de skal. Hva tenker dere er fordelen eller ulempen med det? Jeg tenker at fordelen ved at linjen er så spisset er at det er veldig lett for elevene å velge. Og så synes jeg også, når man går i første klasse, så får man sånn informasjonskurs om de ulike linjene. Så man vet veldig godt hva de ulike valgene går ut på. Så, Vi får også muligheten til å snakke med eldre elever, da, og se hva de synes om linjene, som hjelper oss igjen om å lære. Ja, vi får høre og snakke litt med hva deres erfaringer er. Kult, kan vi se om det er noe mer borte her? Ja. Ok, skal vi ta og sjekke ut den nye arbeidsrommet vi har fått? Først så var dette her lærerværelse på Heltberg, men nå har de flyttet opp i VG3, så nå har vi fått enda et nytt arbeidsrom her. Ja. Og de tilrettelegger veldig at vi skal få så mye plass som overhovedet mulig. Ja.
Hva mer kan dere si om lokalene på skolen? Lokalene på skolen er utrolig luftige og store. Vi sitter ikke, som dere ser, sitter vi ikke oppi hverandre. Nei. Du kan sitte alene og jobbe, eller med andre i gruppe. Ja. Kos deg. Man kan, hvis du trenger litt rom for deg selv, eller får litt ro der du kan jobbe, så får du det. Hvis du har lyst til å være et sted der hvor man kan snakke sammen, og kanskje ikke være så skolerelatert, så har man også det. Skal vi gå opp til 4. etasje og vise hvordan det er der? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Ok, så nå befinner vi oss i 4. etasje, og det er her VG2 holder til. Ja, her har vi ganske nye arbeidsrom med et helt nytt bordtennisbord, som er her. Så har man ulike serier man kan drive og mingle, da. Ja, og arbeide. Har dere noen kantine på skolen? Nei, det har vi ikke, men vi har ulike fasiliteter vi kan bruke, som Coop-en her nede, Burger King, Express House, Bakker Hansen, Domino's, det kommer nye ting hele tiden. Ja. Og så kan man selvfølgelig ta med matpakka da. Ja. Så ser dere har et kjøkken der borte også? Ja, det bruker vi når vi har events eller skal samle oss da. Så steker vi vafler eller pizza og koser oss hele skolen. Skal vi gå videre inn? Ja, det synes jeg vi skal gjøre. Så her har vi da mange ulike arbeidsrom man kan sitte og jobbe på. Vi er da veldig heldige på denne skolen her, fordi vi har psykolog, ruskonsulent og helsesøster. Så hvis du trenger hjelp, så får du det virkelig her. Det er veldig få skoler som tilbyr så mye hjelp som det vi har her. Så hvis det er noe, så er det bare å komme og snakke. Ja. Her har vi da enda et nytt arbeidsrom, eller minglerom. Her kan da VG2 sitte, jobbe, kose seg sammen. Ja. Hvordan har Heltberg omstilt seg i forhold til digital online-skole? Vi var veldig tidlig ute med online. Vi startet før Oslo-skolen, og lærerne og elever hadde allerede gått gjennom hvordan hjemmeskole var før det ble pålagt da, i Oslo hadde. Ja. Nei, så vi hadde på en måte kurs i klasserommet der vi liksom gikk gjennom hvordan vi skulle praktisere dette her. Og det hjalp veldig mye for oss elever, for at det er veldig... Ja, det, hvis jeg skulle forestilt meg, hvis vi ikke hadde hatt det kurset, hva skulle vi gjort da? Jeg er veldig dårlig teknisk, men her er du veldig trygge hender. Ja, og så rektoren vår, Liv, er også veldig flink til å oppdatere oss med en gang det skjer noe. Og sende mail med en gang. Det er noe verdt vi skal vite om. Ja. Hva kan dere si om lærerne på Heltberga? De er veldig engasjerende og motiverende, og veldig dyktige i fagene sine. Det de ønsker er at du skal bli så god som overhodet i faget. Ja, vi har også et veldig godt forhold med lærerne våre. Det er nesten som vennene våre. Ja. Kan gå bort og snakke med de lunsj hvis vi vil det også. Så bra. Skal vi gå nedover her og se? Ja, følg på. Hvor er det vi skal nå? Nå skal vi inn i laboratoriet her på Heltberg, og nå skal vi sjekke hva VG2 holder på med. Oi, se her. Er det realfag? Ja, det er det. Oi! Oi! Wow. Hjelp. Det var kult. Jeg skvatt skikkelig. Spennende. Ok, da skal vi sjekke ut flere av klasserommene vi har her. Som sagt så er jo klasserommene våre veldig store og luftige. De er veldig flotte og veldig moderne også. Ja. Hvordan gjorde du valget ditt om å velge skole når du gikk i 10. klasse? Jeg hadde da familie og venner som anbefalt meg denne skolen på grunn av tilretteleggelsen de legger til oss. Og ja, familien min er veldig glad i den Montessori-pedagogikken da. Så det var veldig lett valg for meg. Emil, du gikk jo på en annen videregående før du startet her. Hva er det som gjorde at du ønsket å bytte over til Heltberg Ullevål i VG2? Det som fikk meg til å bytte over til Heltberg i VG2, det er for at de hadde en businesslinje som virket veldig interessant. Og som passer meg veldig bra. Ja. Skal vi gå inn på grupperommene vi har der? Ja. Her sitter jo Vesna også. Hei, Vesna. Hallo. Hei. Vi tar og viser frem skolen litt, vi. Her har vi da grupperom som vi kan jobbe med hvis vi er i klasserommene. Så kan vi gå hit og jobbe enkeltvis, eller ha fagsamtale med lærerne mens resten av elevene sitter i klasserommene. Her har vi også sånn 1-til-1-samtaler, ja, der man kan få tilbakemelding hvordan man ligger an i faget og andre ting. Skal vi gå videre? Ja, jeg skal ha turen.
Ja, da har vi jo tatt hele runden her. Men til slutt, hvorfor skal man velge Heltberg Ullevål? Vil du starte? Jeg synes jeg burde velge Heltberg Ullevål, for det en utrolig fin skole. Vi tilrettelegger for alle elevene, og miljøet helt supert. En annen grunn er at her er det elever som kommer fra alle steder, fra alle ulike kanter fra byen. Så du blir kjent med nye folk, og det er veldig spennende skole å gå på. Ja, et veldig variert og hyggelig miljø. Hvilke tips er det du vil gi da til 10.-klassinger som nå står foran et stort valg og velger videregående til høsten? Mitt beste tips som jeg kan gi dere, det er at, å snakke med de som allerede har tatt dette valget. Og høre hva de har å si. Og så bare ta det ut fra der. Ja. Tusen takk for titten. Ja, det var hyggelig. Det var veldig hyggelig å ha deg. Tusen takk for at dere var på besøk. Ja, tusen takk. Og så snakkes vi kanskje. Ja. Ha det bra. Ha det. Hi, my name's Henry. I'm an English teacher here at Heltberg. I'm going to take you through an English lesson about the author Hemingway and literature in general. So first I give the students in advance a presentation about Hemingway and Hemingway's life and the major works that he's written, and a little bit about the theories behind some of his work. They get to see that in advance, and then when we come to class they'll all have a little bit of a background about the particular author. We then go through it fairly swiftly, looking at different elements of his life, preparing us to look at one of his short stories. First, we also look at a specific short story called Baby Shoes, which is a 6-word short story, for sale, baby shoes, never worn, and try to use that to show them the idea of the iceberg theory, whereby there is much more beneath the surface. We then move into talking about why literature is important and that other people's stories and other people's perspectives are important for us to see and to understand, to bring empathy and understanding and reduce prejudice. We then move to look at the story of the day, which we both listen to and follow the text together, A Clean, Well-Lighted Place, a story from 1933 about an old man who goes to a cafe and the two other major characters are the waiters who serve him. After looking, listening and reading the particular story, we then go into doing some analysis. And the analysis is made easier by the use of a worksheet whereby some of the dimensions are broken down. So the characters, the setting, the themes of the story. We then do that in pairs and after that bring it to the class for a discussion. And this helps move the students forward in the process of analyzing literature. They both understand the literature, the author behind it, and also then how to break down what is literature and what is going on in this particular story. This moves us to the final phase whereby we look at, we do a task with 3 different difficulty levels where the story is compared and contrasted with what's going on today in the world. And the students are asked to look at some articles from contemporary newspapers about isolation, loneliness, and ageism as well, and about what it means to be old in a time of COVID when people are away from their families, and to look at how some of these issues are reflected in the story that Hemingway tells. The whole purpose of this is to try and show the universal application of literature, that regardless of where when and where it's written, we can all get something from it. So that is a typical lesson in English here at Heltberg. Vi på Heltberg, vi er interessert i at du og dine interesser skal få en plass her på skolen hos oss. Derfor så lager vi ofte åpne oppgaver som kan løses på forskjellige måter. Og det jeg tenker at vi skal vise dere nå er et eksempel på dette her. Jeg hadde en andre klasse som jobbet med Dantes Inferno, som da handler om Dante som går gjennom helvete for å finne sin Beatrice i paradiset på andre siden. Og dette skulle elevene visualisere på den måten de selv hadde lyst til, og jeg fikk en rekke fantastiske løsninger på denne oppgaven her. De dere skal få se, det er en musikkvideo som jeg skal ikke si så mye om, den står på egne bein. Det andre dere får se, det er en gjeng fra klassen som har laget Dantes helvete i Minecraft.
og der vi følger på en måte Dantes reise sammen med Vergil gjennom de forskjellige stadiene i helvete. Ja, rull film. Ja, nydelig denne presentasjonen. Hvorfor jeg snakker et par mannen kan finne denne boka. Er du ikke kristen, har du ikke lest Bibelen. Da ender du opp i den første sirkelen. Og ikke vær kristen, har sin egen pris. Du får ingen straff, men havner ikke i paradis. Om du er veldig sty, havner du i sirkel nummer to. Franseska Dari, minifokke, tap og pelo. De holdes fanget i en stor storm. Vellystighet var ikke datidens norm. Om du er glupsk, blir du gnagd på av en trehodet hund. Med fjesen ned i sølen, nei, det kan ikke være sunt. Hunden heter Karbar, også er et skikkelig beist. Denne sinnen her, den var veldig teit. Om du var grådig og samlet på rytom og sløslet det bort, så havnet du i sirkel 4 fort. Skive steiner, det ble til din jobb. Etter noen timer vil du bare gi opp. I sirkel 5 slåss de hevnjer imot hverandre, mens de hatfulle holdes under vannet. Styks, det var vannet, og det var som en myn. For håpet at du ikke var en sånn fyr. Sirkel 6 var for alle kjetterne. I flammende graver ble de sittende. Sirkel 7 var for de som drev med vold. Dette får du vite alt om fra Sankt 12. Sirkel nummer 8 hadde 10 grøfter i. Nei, de kan jeg ikke gå i dybden på, Rolf, tilgi meg. Men de hadde det sikkert ikke bra, men bedre enn de som begikk bedrag. I den siste sirkelen satt forrædere. De som satt der, nei, de hadde ingen ferie. De satt frosset fast i elven kokitus. Jo hardere bedrag, nei, det var ikke noe pluss. Gud, vi elsker Gud. Gud, praise the Lord, praise the Lord. Mellom himmelen og helvete er kjærskillen. Kjærskillen. Husk at Gud ser at han er den store kilden. Gud, her kan du gjøre opp for dine synder, ikke vær så feil. Bare ha i bakhodet at Gud vet alt om deg. Sist men ikke minst har vi paradis. Der er det så fint at du står der med et glis. Fra månen hele veien til Empirium. Der er det så fint at du blir helt stum. Lysferder, Empirium er etter den siste. Du skulle ikke syndet, det var det jeg visste. Shout out til Gud, Lord. Shout out til Gud, my man. Gud, Gud. Vi elsker Gud. Vi elsker Gud. Den guddommelige komedie av Dante. Året er 1300. Dante er 35 år gammel og er i en midtlivskrise. Dante blir skremt av 3 ville rovdyr og går seg vill i den mørke skogen og mister stien han kommer fra. Der møter han Vergil, hans veileder. Hei, jeg er Vergil, den store romerske dikteren. Jeg ser deg godt, Emil, så er det best å følge med meg. Men det krever at vi går gjennom et dystert og varmt helvete. Nå tar Vergil Dante gjennom helvete. Gjennom den store porten kommer Dante til engelen som gir ham de 7 synder. Gjennom den store porten kommer Dante. Hvert steg i pyramiden følger veien opp til paradis.
Dante har fullført de 7 steg, har han nådd paradis. Jeg har fått et spørsmål fra en forelder her. Hvem søker til Heltberg? Jo, du, vi har søkere fra hele Oslo, og egentlig utenfor Oslo også. En god del av elevene våre kommer fra Bærum og Oslo Vest, og også noen fra Ski og nedover mot Drøbak. Så vi dekker et stort område av Østlandet. Da har jeg fått inn et spørsmål. Må man ha gått på Montessori-skole for å søke Heltberg? Man må ikke ha gått på Montessori-skole for å søke Heltberg. Vi har et veldig stort mangfold på skolen, som gir enhver elev mulighet til å blomstre. Jeg heter Mina, jeg 18 år, og jeg bor her på Vinneren. Og jeg går på Heltberg videregående skole, siste året på samfunnsfaglinjen. Ja, og jeg er pappaen, jeg heter Alvar, og jeg skal ikke si hvor gammel jeg er. 55. Jeg er jo filmregissør, med bakgrunn som filmfotograf. Og nå har jeg altså gjennomført masse sånne drømmeprosjekter med actionscener, med store skuespillere. Altså, det er jo et fantastisk yrke å ha. Så, men jeg vil ikke anbefale det til... Når jeg er ferdig med videregående, så har jeg veldig lyst til å studere jus, for jeg har veldig lyst til å bli forsvarsadvokat. Det er på en måte den veien jeg har lyst til å gå. Man vil jo studere noe man interesserer seg for, og på tross av at det kanskje er en lang utdannelse, og at man kanskje setter seg et veldig høyt mål, så har jeg opplevd at lærerne er veldig motiverende og engasjerende for at jeg skal kunne nå det målet, da. Og det synes jeg er veldig inspirerende. Skolehverdagen på Heltberg er veldig fine. Vi starter ofte dagen med at vi har studietid, i tillegg til at vi også har mentortid, hvor vi får snakke med lærerne våre om hva som kanskje har gått bra, hva som ikke har gått bra, og videre litt som veiledning. Da er de tilgjengelige for at du skal kunne stille spørsmål, eller gå inn og stille, eller komme med problemstillinger. Altså, lærerne er jo veldig flinke til veiledning generelt. De er veldig oppfølger veldig fort, og vi får veldig raske tilbakemeldinger, og hvis det er noe vi lurer på, så sender vi bare en mail. Og så går det ikke lang tid før vi har fått svar på det vi lurer på. Det der er et engasjement som på en måte smitter. Mellom elever og lærere. Er det ikke sånn da? Altså jeg bare synes det, når du driver og sender meldinger til dine lærere og sånt, det sånn, wow, her kommer du svar tilbake med en gang. Og ja, det er veldig sånn, åpen og fin kommunikasjon. Altså. Hvis du kommer inn i en av de vanlige timene vi har på Heltberg, så er det ikke sånn at du kommer til å klare å skille det fra en vanlig skole. Det er på en måte den selvstendigheten og friheten og veiledningen vi har tilgang på. Jeg vet ikke om jeg hadde vært helt klar for de timene hvor du sitter 4 timer og hører på læreren prate. Og så er du ferdig på skolen, og så går du hjem, og så jobber du med det alene. Og det jeg heldigvis er veldig fornøyd med, da, er at når du er ferdig med den timen, så sitter du igjen og jobber, og da har du læreren der. Trenger du å stille noen spørsmål, trenger du veiledning, trenger du tilbakemeldinger, så er det lærere som er tilgjengelig, som kan hjelpe deg. Og det tenker jeg også er veldig betydelig for hvorvidt du klarer å utvikle deg faglig. Det jeg mener skiller Heltberg fra den offentlige skolen, kan jeg vel egentlig oppsummere med 3 punkter. Og det er vel selvstendighet, struktur og frihet. Selvstendighet, struktur og? Frihet. Ja. Ja. Det er fint. Ja, velkommen til labben. Her står jeg med Albert og Helene, og vi skal lage elefanttannkrem. Det er snakk om hydrogenperoksid, da, som brytes ned veldig, veldig fort hvis vi tilsetter kaliumjodid, som fungerer som en katalysator, da, for at den nedbrytningen skal gå veldig fort. Så hydrogenperoksid vil da danne veldig mye oksygen på veldig kort tid. Og så tilsetter vi litt salo også, for å få litt skum i tillegg, da. Så da kan vi ta og tilsette hydrogenperoksid først, Albert. Mer. Enda litt mer. Stopp. Sånn, ja. Det er bra. Og så skal vi ha salo, Helene. Kom igjen, Helene.
Ja, det holder. Hvor mye var det? Halvparten? Ja. Okay. Og så skal vi da tilsette katalysatoren med kaliumjodid. Ja. Hvor lenge har du jobbet på Heltberg, Øyvind? Jeg har jobbet her i 26 år, snart 27 tror jeg, faktisk. Hvorfor har du vært her så lenge? Nei, det er fordi at det er en spennende skole. Det er alltid noe som skjer, og jeg har mange faglig sterke og engasjerte kolleger på skolen. Hva er det du synes er bra med realfagslinjen her på Heltberg Ullevål? Ja, nå er det første gang i år at vi har en realfagslinje, og vi merker jo at elevene er... Ja, det er samhold og solidaritet der som vi ikke har sett før. Og så har vi jo, har jeg veldig gode kolleger i realfag da, som Kent Ove og Tor Erik og Morten. Tusen takk for at vi fikk komme på besøk i labben, Øyvind. Ha det bra. Takk for at dere kom på besøk. Ja, da har jeg fått inn et til spørsmål. Hvordan fungerer timeplanen på Heltberg? På Heltberg så er undervisningsoktene litt kortere og mer inspirerende enn nødvendigvis på andre skoler. Og i tillegg så har vi noe som kalles studietid, som gir enhver elev til å fordype seg i det faget de måtte ønske. Ja, nå har jeg fått et spørsmål til her. Hva koster det å gå på skolen? Vi får 85% statsstøtte, så det er de siste 15% som eleven da betaler. Og for et år på Heltberg så koster det 24.500. Så det er jo en liten skole, så alle kommer jo veldig tett på hverandre. Jeg er den fjerde i familien min til å gå på Heltberg, og grunnen til det er jo egentlig at jeg synes det er en veldig bra skole. Jeg føler at lærerne er veldig gode på å se elevene. Er det noe så kan man bare sende mail, så får du svar med en gang. Og den kontakten er veldig viktig for at man skal kunne utvikle seg og for at du trives på skolen. Her så føler jeg at du blir fort kjent da, med lærerne. Jeg husker første uken jeg gikk på skolen her, så kunne rådgiver navnet på alle elevene med en gang. Så vi blir ofte kjent med elevene rundt oss, og det er veldig fint. I hvert fall når det er en liten skole, det er veldig godt skolemiljø, da, at vi blir godt kjent med hverandre. I think the thing I love best about being a teacher is the energy. You get to meet people all the time, different people, and in different moods, and you have to sort of engage them in all of these different ways, and I think that's why I absolutely love being a teacher. Lærerne er veldig tett på elevene, og det er et veldig vennskapelig forhold mellom lærerne og elevene. Det gjør at det blir mye chillere, mye lettere stemning. Det beste med å være lærer det er mange grunner, men en av de beste tingene er at jeg ofte ikke føler at jeg er på jobb når jeg er på jobb. Jeg trives veldig godt å være med elevene og bare prate med elevene. Ikke bare om det faglige, men også om livet og altså generelle ting. Så jeg har fått en veldig sånn, god følelse på skolen. Altså, jeg synes det systemet vi har her og hvordan vi lærer og hvordan ting er delt opp da, er veldig bra. Jeg forstår å undervise matematikk, jeg forstår å snakke om matematikk, jeg forstår å snakke om fysikk. Det er jobben min, liksom. Og det er sykt kjøpt. Kjære alle dere fine elevene på Heltberg. Dere kjenner kanskje ikke meg, eller kanskje vet dere hvem jeg heter Tale, og jeg er helsesista. Og helsesista ble jo til når jeg satt på helsesøsterkontoret eller helsesykepleier på kontoret på Heltberg. For jeg var jo liksom helsesøster på Heltberg før, og jeg tror nok at fordi jeg var det, og fordi jeg var veldig glad i den jobben der, så er dere liksom litt ekstra i mitt hjerte, og jeg følger med på dere på Facebook blant annet. Jeg tenker veldig mye på dere nå i den tiden her. Jeg vet jo at veldig mange av dere kanskje ikke har det så lett, at det er stress med skolen. Jeg vet at mange av dere har hatt det vanskelig før korona. Det kan være ting som har skjedd i familien, med venner, og så kommer det her koronadritten på toppen. Så jeg tenkte at jeg skulle sende dere litt sånn ekstra varm hilsen og si at mentorene deres og Cecilie på kontoret og de er der for dere hvis dere bare våger å ta kontakt og fortelle helt ærlig hvordan dere har det, hva dere tenker og føler på. Det er kanskje litt rart for dere å gjøre det, men vit at de er der for dere.
Og når ting blir vanskelig, når det koker over, og når dere ikke vet hva dere skal tenke eller føle eller gjøre, så går det også an å kontakte noen anonyme chattetjenester. Jeg har jo selv vært med å opprette en som heter Snakk litt. Der kan man både ringe og chatte, og det er åpent fra 9 om morgenen til 11 om kvelden, og det er helt anonymt. Snakklitt.no går dere inn på det. Dere kan også gå inn på sidemedord.no, sidemedord i ett ord.no. Det er også helt anonymt. Og for dere som opplever veldig mye krangling og bråk, kanskje vold, seksuelle overgrep, altså vold, jeg tenker på både fysisk vold og psykisk vold, og at dere kanskje er vitne til at andre blir utsatt for vold hjemme, så har alarmtelefonen for barn og unge fått egen chat, faktisk. Det kom nå til påske. Så bare gå inn på 116111.no, så kommer dere inn på den chatten der. Og bare vite at jeg tenker på dere, og jeg sender dere masse kjærlighet, og jeg heier på dere. Og dette her, det kommer dere til å komme dere gjennom. Men vite at dere trenger ikke å gjøre det alene, så bare si fra til noen når det er alt for mye. Og så hold avstand til andre. Nå nyser nesten, og det er fordi jeg har liksom pollenallergi. Dere kan ha 1-2 faste lekevenner, det vil si dere kan treffe kjæresten deres og sånn, hvis det er så lenge det er greit for foreldrene deres. Og tenk på dem i klassen som kanskje ikke er den som alltid har noen å henge med, eller er den som man alltid ringer først på FaceTime og sånn. Klassen er liksom flokken dere nå, og dere må ta ansvar for flokken. Jeg tar ansvar for så mange jeg kan på sosiale medier. Vi må alle sammen ta vare på hverandre, og dere trenger ikke være bestvenner med alle, men vær hyggelig og god mot alle, og ikke minst mot dere selv. Sender dere masse kjærlighet. Håper du har fått et godt innblikk i skolen vår og har lyst til å begynne her. Helt på tampen så har jeg lyst til å ta fram et viktig punkt for meg, og det er at vi er veldig gode på å få ut potensialet i hver enkelt elev. Så hvis du ønsker å få ut ditt potensiale, så er dette stedet for deg. Hvis du skal søke hos oss, så er ikke vi en del av Vigo, og du må gå inn på hjemmesiden vår, heltberg.no, og velge Ullevål. Jeg håper jeg ser deg til høsten. Velkommen til oss!